Valdres horn er uvel stort og mektig, for om det ville seie. Nå står du ved inngangen til Valdres og Jotunrike. Hedalskyrkja, som inn på 300 år lå gløymt til det svarte dauen. Hedalskyrkja har et navngjeten krucifiks. Her er sorg og pine skildra med større røyndom enn kanskje noen stad i norsk middelalderkunst. Mange har ned gjennom tiende fått lekedom og helsebot her fra døypefonten i kyrkja. Våga fortelle om hvordan Hedalskyrkja ble oppdaget. En vågeskytter skjøt pilen sin ut etter en fugl. Brått høyde han slik underlig slang av metall, og fant således kyrkja i skogen. Han trodde det var et trollkyrkje, og kastet stål over henne. Der elstålet datt ned, var skaren Iljanstad bygd. I Etnadalen ligger den vakre og kjente Lundebrua. Olav den Heilage kristna Valde. På færene sine opp gjennom dalen slogget han med kjelde og drakk av vatten. Etter dette fikk hun navnet Olavs kjelda. Vegna ligger som et glittrende sølvband nede i dalbotten. Åkstien er ikke så bratt i Valdres som i de andre dalene. En senmeldt og vakker kar av med vegna. I Nordhavdal ligger den store og drustede i Kvanefossen. Mellom Leira og Fagernes ligger Garli hamna. Her går unghestene før ved slettet på Føgfjellet. Det er en stor dag både for hestekarren og folket når det hender. På vei til Fagernes. Det er færre folk som skal til Valdres og steiker sol på fjellvidda og kommer til kreftet. Fagernes, endepunktet på Valdresbana og hovedstaden i Valdres. Før den videre oppover i dag. I Østre Slidre ligger Valdres skiferbrudd, den største verksemda i dalen. Vi ser hvordan skiferen kommer inn fra gruvene. Der går den opp til høvelige støtte. Løyv. Og måka til. Og de store lagrene er på sletta. Og her kommer arbeiderne opp fra gruvene etter en skift. I Heggenes vitter med den kjente felemakeren Rudi. Han lager feler og strenger som er tendt utover hele landet. Oppover bedet mot Stølsviddene. På vegen møter vi setefolket og bonden med flyttelasset. Livet på setra gjeng om lag som heim.
dyret skal mjölkas. Och kärad och spann ska vattas. Om kvällen känns då rocken fram. Dvärgbjörk och vir växer i övergången på dals och fjäll. Ett flott och kvitt skyrike filer uppe på ryggen mellan Östland och Västland. Det är Jotunheimen. Vill du känna dig gästval och känna Eva ströma genom sin ritt, då finner du ingen bättre stad än Jotunheimen med krans av snöfjäll och höga tinnar med evig snö. Löken och Lomisbygda. För den gamle Lomen Kyrkje, som nå bare vært bytt av högtidlig och festlig høve, är vi med på ett bondebrudlöp som vært högtida på ekte valdresvis som för 80 år sedan. Välkommen till Burehus, bror av brugång och högre gäster, vara mycket välkommen till Lomi. Här ska man fara bröllop på äkte valdresvis, stött och gött öl av en brya. Och vinnfolket har bakat stora stöd med postle bakverk. Vi säger farväl till Västerstridre och känn på vägrända mellom Stridre och Vang. Vangsbygda är ett hugsakande syn en stille klar sommardag, når garar, björkeli och fjäll speglar sig i den blanke fjorden. Vi nyttar huvudet till att se inom en av garane för att se hur det steg före sig på en bondegar i Valdres. Och nu bär det till fjällsats och vägen går rätt till väst för Nystua, det kända turisthotellet. Här står ännu den gamla fjällstua från kysttrafiken till tid. Utrovatten ligger uppe under vattskelet i mest 1000 meter.